Det israelske militæret skal ha gjenopptatt kampene på Gaza-stripen etter å ha anklaget Hamas for å ha brutt våpenhvilen tidlig fredag morgen. Våpenhvilen skulle i utgangspunktet ha vart til klokka 6 norsk tid i dag, men har blitt utvidet ved flere anledninger. Israel sier at de begynte å gjenoppta sine kamphandlinger etter at Hamas skal ha skutt opp en eller flere raketter mot Israel, som ble uskadeliggjort før de traff sine mål. Våpenhvileavtalen mellom Israel og Hamas den trådte i kraft fredag i forrige uke, og siden da så har det vært relativt stille i Israel og rundt Gaza. Avtalen innebar også at Hamas skulle løslate 50 av de over 200 gislene de tok da de gikk til angrep mot Israel lørdag 7. oktober. Og på sin side så skulle Israel løslate 150 palestinske fanger. Det er per nå foreløpig uklart om kamphandlingene fra begge partene er fullt gjenopptatt, eller om de har begrenset seg. Men det som er helt klart, det er at denne våpenhvileavtalen, som var midlertidig, den er nå brutt for alvor.